Hi. Her er Bård. Her er mitt kontor. Her inne har vi... Velkommen til det aller helligste. Ja. Hei. Fysio, Fredrik, hyggelig. Ja, hyggelig da. Hei. Hva da? Egil, Matris. Hyggelig. Har du sittet og koronatestet nå? Ja, fy faen. Det var helt jævlig. Jeg hadde hatt den i begge nesen nå. Det... 10 sekunder her, 10 sekunder der. Men det er for at du er svensk, vet du. Ja, det må så det. Nei, jeg tror stort sett det er korona som har vært i Skandinavia. Det har vært i Sverige. Det har ikke vært noe. Det har ikke vært noe, nei. Hva kommer Egil der? Ja. Fem med venstrebekk, det tenkte jeg det plass ikke. Er det bare høyre nå med ledig? Han tror ikke at det her er det. Nei. 5, 6, 21, 24. 24, 28. Ja. Her har vi... Den har ulike ting, vi har bygd ut som er fotballspesifikk, ikke sånn bare som gym som han, men mer fotballspesifikk, det er viktig. Men her kommer vi har begynt med et sånt synsprosjekt. Her skal det stå en sånn synsmaskin, da. Så vi vasker i og sånn der, det er ikke så mye å se på. Ja, det er bortsett fra at det er blitt høyere etter hvert, da. Så det er alltid kurver her. Det er sånn noe med kurven, liksom. Ja. Yes. Her så har vi kant. Her er sånn kaldt kulp der. Til restitusjon, så har vi varmt koblet på der, da. Litt av varmt kaldt og paste der inne. Det er ikke så verst, det. Nei, det er fint. Her er den andre fyrstene til. Så kommer vi inn til garderoben. Litt å spille her. Her får vi en plass da, med bilder på veggen. Og... Der er trenergarderoben. Her har vi bygd videre om kultlemmen. Hviler det mellom øktene, eller på morgenen, eller hvis det sliter. Det er bra. Ja, det, blir brukt. Ja. Det er faktisk veldig populært. Det blir brukt, altså. Ja, det blir brukt. Til og med noen som kommer på morgenen og ligger og slapper av deg etter frokost. Gjør det. Ja, så. Ja, så, det sånn. Så, kanskje litt bedre fasiliteter enn det du har til, eller? Absolutt. Vil du tunnelen ut? Ja, ja. Aller først, velkommen til Vålerenga. Takk så mye. Hvordan føles det å være her? Utrolig skjønt, faktisk. Kommet inn bra i gruppen nå, første treningen, og det er skjønt gjeng, og skjønt å komme i gang. Hva forventninger har du når du kommer til Vålerenga? Høye forventninger. Jeg vil så klart komme hit og få spille og gjøre det jeg er bra på, hjelpe laget, og formodentlig slåss der oppe. Nej, jag är en vänsterfotad offensiv spelare. Gillar att vara en mot en, göra mål och assist och sånt. Vad kan supportrarna vara förvänta av Albin Nordfelt i år? Show. Show? Show. Enkelt och grejt. Det är inte första gången du är i Oslo. Nej. Du känner byn och faktiskt laget ganska gott. Ja, exakt. Det stämmer. Jag har varit här många gånger. Jag har familj här borta, pappa och ja, farmor och det är allt möjligt. Så. När jag har varit här mycket så staden är känt med. Är det något lag jag haft koll på så är det Vålerenga, eftersom jag minns att jag var och kollade en match förut om Ullevål när det var Liverpool mot Vålerenga, så jag har lite koll här. Du är igen, välkommen. Tack så mycket.